Tables. Bernt, jeg får beskjed på, fra regi om at du må ordne deg på håret. Det kan jeg gi faen i. Ok. Velkommen til Enkel servering. Velkommen skal du være, Morten. Velkommen veldig skal du være, Bernt. Martin, og jeg har thank you, sire. Ja, thank you, Mr. Sir. Ja, thank you, Mr. Sir. Mr. Duke of Canterbury. Har en liten gave til... All right! Ja. Fy faen! For noen så kan det se... Eller for de fleste ser at jeg skal gå med en bordtenniskammeratene t-skjorte på meg i dag. Ja. Jeg har nybalsamert hår. Ja, det har jeg også. Didn't you change my now? Lukta watermelon. Nei, det, verdt, det lukter ginger and lemongrass. Det Og så har jeg en størrelse L. Dette er t-skjorte som aldri blir trykt opp. Er det til oss, eller hvem er det her til? Til oss da, vet du, din forbanna døgnikt. L 2XL, den kan Bernt få. Nei, slutt det. Jeg bare, prøver, ikke sant? Så det rare størrelser, så jeg vet ikke hvem skal få det. Ja. Det kan godt ta det, men det skal loddes ut igjen. Ja. Og så har jeg, for det Bernt skulle egentlig være med bordtenniskandidatene. Ja, jeg vet det, men han... klarer jo ikke å trene, han klarer ikke å lede seg... Nei. Han klarer ikke å gå en meter uten at... hvis han har på seg... Han klarer ikke å ha hatt på seg treningstøy, uten at... Fordi han skal sitte og kose seg i sakkosekken hjemme. men her er det for tøy jeg trukket opp for deg i fjor. Nei, men jeg hørte aldri noe om her. Bernt Hulsker. Hørte aldri noe mer. Du må jo vise ditt interesse for trenings- ja, og treningsgiver det, altså, du var glad du kunne gå på en trening med hun der PT'en jo. Og Tonje. Tonje. Det her får vi gi bort i Citrankert og Gjettsparten. Det er et veldig bra forslag, Martin. Ja, ja, ja. Ja, det gjør vi. Hva har du til oss, Martin? Din profesjonelle jævla programleder. What's on the paketti? Det vi har gjort i dag, Bernt. Ja. What's in the paketti? Vi har... ja, rett og slett lurt, Morten. Ja, vi har det. Og så til de grader. Og nesten sånn at det ble... Litt lett lurt, eller? Jeg synes ikke det var så lett lurt. Jo, jeg synes det. Men jeg synes det på en måte var litt smidigere og artigere enn alt det der. Nå skal vi lure folk opp i stry, nå skal vi, og de skal få kjenne på det. Altså, nå skal det faen meg smelle, liksom. Det skal smelle fra du går ut av døra, og nå er det orkester der, og du skal få en på tygga, og det er bare helt baluba. Her var det neppå. Det var jordnært og subtilt forarbeid som jeg kan sette pris på. Det er en ny måte å lure folk på. Jeg skal ikke lure for mye, bare bitt litt. Mm. Morten Ram hevder at han har perfekt fargesyn. Derfor har jeg og Bernt Hulsker tatt han med til en optiker for å lure han litt. Dette er Sindre fra Spekshever. Han er optiker og har ordnet 7 fargeblindstester vi skal ta. En av de er en falsk test. Der kommer Morten til å ikke se noen ting, mens jeg og Bernt har avtalt å gjette på tallet 22. Nå skal Morten bli bittelitt lurt. Ja, vi er klare, Martin. Jeg skal gjøre noen tester på dere for å sjekke om dere har avvik da, i forhold til fargesyn. Hopp inn her. Ja, så slipper jeg ingen å jukse. Jeg sendte Bernt, han er sånn som å sitte på skolepulten og myse litt over på naboraden på eksamen, blant annet. Ok. Så skal vi skrive tallet vi ser der. Ja, ja, det er riktig. Ja. Hvis man er fargesvakt, så kan man se et annet tall. For eksempel, hva er det vi ser her? Da snur vi. Ja, snur. 13 er riktig. Ja da. Veldig bra, veldig bra. Den burde vel være grei. Mm. 45, ja riktig. Bra. Neste. Hva ser dere her? Hva ser jeg? Er du klar? 1, 2 og... 22? Ja. Ja, det er jo ikke bra. Så du ikke 22? Nei! Hva er det? Få se en gang til. Men hvor er 8? Det var noen greier her, da. Her, jeg bare tippet på 8. Jeg bare tippet, for jeg ikke visste. Hvor faen er 22 nå? 2? Få se. Mm. Nei, så hvis du sliter med sjans. Liksom svak grad, eller det heter deutan fargeblind, da. Og da ser du 8 i stedet for 22. Så da har du svak eller mild fargesvak på grønt. Altså, du sliter litt da, Morten. Du forklarer jo en del da. Helt sykt. Ja, det er sykt. Jeg skulle vise deg at jeg har superfargesyn. Og dere skulle være dårlige. Morten er fargesvak. Ja. Mild. Ser du ikke at det er 22 der? Jeg ser ikke
antydning til 22 engang. Jeg ser... Det er ingenting. Det er bare prikker. Du så 80 da, sa du. Ja, men det var litt mer sånn gøy... Det gjettet jeg litt mer, for jeg trodde det var det som... Noe jeg var inne på. Mm. Men det er ikke det lenger, det hele faen. Nei. To? Jeg har ikke... Sånn som dette her, ser jeg. Det feltet her. Det er fantastisk. Kødder du ikke? Nei, jeg kødder. Helt seriøst, da. Ikke vent litt. Vent litt. Hva, Martin? Jeg ser ikke noe i halvdelen lenger. Er det sant? Jeg ser ingenting. Det er helt... Det er ingenting på det her. Og vet du hvorfor, Morten? Du har blitt bittelitt lurt. Åja. En bittelurt! For da! Det var morsomt, det, gutter. Ja. Du har helt bra. Det er ingenting. Det er ingenting her. Nei. Jeg er ikke fargeblind. Du ser ikke på hjulet. Sånn her for dere. Ja. Du ble litt lurt. Ja. Altså, svak deg, ta en fargeblind, og da ser du 80 i stedet for 22. Den er ganske bra fra Sindre der. Sindre, ja. Sindre sto, han fikk en telefon i dag klokka 10. Ja. Kan du være med? Ja. Ja, det er helt nydelig. Og du mestet kontroll. Hvordan var det miskontroll i det lille øyeblikket der? Hvordan var miskontrollen? Ja, var det ekkelt? Jeg elsker miskontrollen, Martin. Nei, svar ordentlig. Ja. Jeg digger miskontrollen. Jeg synes det er så deilig å være utenfor mine... Altså, der jeg ikke har noe å si. Og så, det er noen overraskelsesfester, så det er dritkult. Surprise parties på meg selv. Det synes jeg er deilig, hvorfor gjør jeg ikke noe med meg? Det er det beste jeg vet om. Men jeg ikke vet hva som skal skje. Men du ble lurt. Jeg ble lurt. Så, men du er ikke fargeblind. Jeg er ikke fargeblind, sikkert. Du er fargesterk. Hjertetak, Martin. En annen sterk leveranse var jo du på bit for bit. Mm. Hva er det som var på bit for bit fredagen her? Det var en kar i studio. En kar i studio? Som hadde hatt på sin samme t-skjorte som jeg. Jeg så det. Og samme bukse og samme t-skjorte. Jeg så på det. Ja. Jeg spurte veldig mye gjennom. Jeg spurte når de andre sang. Ja. Så spurte jeg et bortfrem til når Bernt og Djupvik dro i gang. Mm. Og han er ekstremt flink til å ikke ta over for andre når han er bedre til å synge. Ja. Han legger seg ned på et lavere nivå, merker jeg. Han har en sånn... Han er en mester. Han er gentleman. Han er en mester. Og i stedet for han kunne outshine deg som et ville helsike. Ja. Han velger å legge seg ned, eller legge seg en annen stemme. Ja, ja. Og da kommer de godt ut av det. Ja. På grunn av Hassin entreden. Og det er en gentleman, og det er sånn en god sanger gjør. Jeg synes det var gøy å se på bit for bit med Bernt, fordi det var kødd og rør, og han showa med lukkede øyne og underholdningspakka si. Eller så synes jeg bit for bit er et ordentlig dritprogram. Ok, men uansett... For de som ikke så bit for bit på fredag, her er en liten compilation av meg i studio. Living easy. Who'd try to stole me once and shit's a friend of mine. Take it easy. Take it easy. Don't let the sun be your own. Der er vi helt inne på nå. Det var mye meg. Det var masse mer. Jeg tok spørsmålstegn bak der du, og hva er han spiller her? Ja, men du var... Men du sa det jo... Det er morsomt da. Ja, men det... Du kan spille instrumentet, og så skal folk gjette. Jeg har ikke peiling. Hva det er for noe vi ikke lov å spille her? Men hva du synes om at jeg satt med samme skjorte? Var du overrasket når jeg satt der? Jeg ble overrasket. Med samme skjorte og bukse? Ja, jeg ble det. Det var det gøyeste med programmet. Satt, ja, at du satt liksom så... For de hadde det i sidesynet hele tiden. Ja. Det var litt irriterende. Så var det et... For det var rett og slett en liten lekkasje der. Jeg brukte litt energi på hva faen skal han gjøre nå? Kan han se det på noe? Klappe han, koste han seg. Men så jeg etter hvert at du koste deg faktisk. Ja. Han koste seg. Ja. Og han satt der og... Men så synes dere stas at du tok turen. Jeg vil gi et svar på det. Ja. Jeg føler at... Ja, jeg koset meg. Men jeg var også i en situasjon der jeg ikke hadde noe annet valg enn å kose meg. Men det betyr ikke at jeg ikke... Det er en egenskap, det. Det er en egenskap. Ok, nå sitter jeg her. Nå skal jeg sitte her så og så lenge. Nå kan du velge å sitte og være snurt og liksom bli ferdig. Men du så at i øyet med embedet her, at du skulle jobbe litt her. I tillegg så embraser du programmet, og du koster deg, og du... Det er kjedelig å dra til bit for bit, og så må du liksom...
tro deg til å være glad også. Ja, ja, ja. For det så det dårlig. Nei. Nei, nei, nei. Men fikk jeg det ut av fatning? Ja, du gjorde det. Du gjorde det, for jeg satt og så det hele tiden. Men du kunne, hvis du hadde begynt med fakta og gjort sånt der, så kunne du blitt satt ut. Ut av fatning. Hold... Det klarte det klarer du selv. For det, du kom jo, altså jeg merket jo, du kunne jo ikke halvparten av låtene. Og du bommet på noen tekst noen ganger. Og, og når du ikke kunne mer, take it away, Knut Marius Djupik. Ja. Lana sa. Og så kommer han og bare yeah, let him know about the mama. Og så kommer du så tilbake og så er det bare yeah, man, oh man. Ja, veldig bra. Bernt Hulsker er i disse dager ute med en reklamekampanje der han stjæl innhold fra Morten Ram. Sånn ser det ut. Er næringsfysiolog, nå har jeg han. I har han. Han her kjenner litt til. Jeg skal ikke si for meg, men jeg vet golfset, ok, poker, han er glad i poker. Bailando, bailando, amigos adios, og så er det pare iskalle lunkne tyrkere nede der i barn der borte. Ja, ah, det har jeg sett deg før på Kypros. Tja! Tja! Ah! Ja, det er, det er. Ja, bra. Her har altså han vært med i reklame. Ja. Og brukt det til å skape innholdet i reklamen. Jeg regner med at det kommer da i endtjeneste, eller ja, en eller annen fra honorering. Jeg har stilt opp på en måte litt, men det her, noe stiller han opp for meg uten å være stille opp da, men jeg får bruke han. Og det... Hvordan synes du det er å bli på en måte inkludert på den måten der? Nei, jeg er jo ikke noe fan av også, å bruke navnet mitt i reklamen i det hele tatt. Men Bernt har gjort en morsom, laget en morsom greie. Det var jo artig. Morsom kalender. Så da, han er morsom, han kan jo sitte på han kan jo, du kan jo be Bernt prate om hva som helst. Så blir det småartig. Det er bare å fortelle om åpenbakeri. Og så sier han, jeg tok en kaffe mokka der med masse krem. Og så var det bare en dame som jobbet bak skranken. Så sa han, fantastisk kaffe. Det var veldig vårdøyt. Den var så fint på temperatur. Jeg liker å få den lunka, den liker ikke så varm, for den brenner på tunga. Så jeg liker ikke det. Så den var eksakt sånn som jeg ville ha den. Så, det var for jeg var på bakgransen, og der var den varm! Og jeg vil ikke ha det! For det bært! Så jeg synes det var veldig vårdøyt kaffe jeg fikk på bakgransen. Det blir bedre og bedre for hver dag. Det blir bedre og bedre den der. Og det er fasit. Vi skal til sitt og enkelt og gøtt. Ja, det er sitt og enkelt og greit. Da, Martin. Hva? Bare begynner. Sitt og enkelt og gøtt. Girls. Girls, da ja. Jeg har en ny karakter. Ja, for deg. Innbærer jeg. Jeg har spist så mye hele tiden. Jeg har fått hang. Ja. Jeg har fått mat oppi her. Flux. Smaker her i bøvlet. Så ekker du kan ikke. Ja, fortsett med den. Fortsett litt til. Jeg har en ko... Nei, jeg kan ikke si det. Får du noe mer? Jeg tror jeg er syk med vann. Utrolig ekker karakter. Ja. Uansett, Trond Treberg... Det var faren din. Trond Treberg, faktisk. Trond Treberg? Trond Treberg har sendt inn spørsmål. Trond Trebein? Folk heter forskjellige ting. Ja, folk... Tre og berg? Ja. Altså, det er så rart. Ja, det skjønner jeg ikke. Berg er stein. Ja, det er det. Så det er tre, og så kommer etternavnet fra. Hvor er historien? Hvor er det opphavet? Er, har rå røtter? Hvor kommer Ram fra, da? Det kommer fra noe sånt der Baltikum eller noe, tror jeg. Nede i Baltikum. Her har ikke du... Du har ikke svaret. Nei, jo, han skal se at han er fra Baltikum. Du ser jo at han har annen røst fra. Ser du ikke det her en bandekveld jeg har her? Ja. Det er et duk her, og sånne kinnbein og sånn. Det er helt... Lave kinnbein og stor nase. Så har vi blandet med noen folk fra noe baskere nede i Spania. Så broder, storebroren min og fatteren min, de er jo helt... De er jo, ja, er mørk, de er jo brune, bare det blir meldt fint her på radioen, som vi sa i gamle dager. Men jeg antar at... Og fatteren, hva ble han gjort en gang? Jo, han ble stengt ut av et utested, for der var det ikke plass til sånne som han. Han, Trond, lurer på. Trond Odin? Nei. Trond Treberg. Ja, Trond Treberg, ja. Sorry. Trond Treberg. Han lurer på, hans spørsmål er, regifting av gaver. Yes. Er det greit? Ja.
I så fall kan han regifte den här julegave. Helt i orden. För då kan du i tillägg säga si att det här vant du där och på grund av konkurrensen och det här är en fin radio i tränger den inte. För det kan vara att Trebergen här har en sån och inte tränger han och mest sannolikt så vet han kan premien är här så visst han vinner den någon han gör här nu. Så han kan han bara regifta den utan problem. Samma som jag mötte min ex svigerfar här i helga gav han boken mig för han låg bak där så tänkte han det är hyggligt att ge. Och han boka det. Ja och han bara tänkte det här är perfekt han ska ge till brorsin. Da følger det seg, for han var mer interessert i sportsquiz enn han selv. Helt fint. Jeg synes det flaut å gi egne ting, for det er så, det føles som du reklamerer for deg selv, eller bare ikke hvis du gir til noen bekjente, Men du får en gave, du får en kurv, og så er det en pakka inn sånn der cellofan, papir, sånn der knitterpapir, gjennomsiktig papir. Men da tar du ikke bare pakke inn den, du åpner den opp, for der det kanskje en liten håndkrem, det en liten champagne, det en liten kvast, det noe syltetøy fra et eller annet morgenvegg eller noe. Men du takker og gir den tilbake, men du tar ut alle sammen, legger alle disse smågavene du har fått for et halvt år tilbake, og så blander du. Kan aldri spores tilbake til for eksempel deltakelse i Lindmo. Eller deltakelse i et annet program eller et prosjekt, så får du her. Tusen takk for bidraget, takk for at du var med som gjest på scenen i dag, Bernt. Her har du en flaske vin. Flaske vin, inn der sammen, såpe fra Lindmo. Utrolig det. Så regifting, dere får regifting. Ja. Og ikke minst barn, småbarnsforeldre. Og det er jo det. Det är ekonomiskt. Få tipset först. Supertips till barns morgonföräldrar är att ta gaver de har från för eller har supertips till småbarnsföräldrar, det är att ta gaver som är supertips. Tips till småbarnsföräldrar. Mm-hmm. Tips till småbarnsföräldrar. Det kan vara och jag var karaktär först då så vad ska komma ut av den? Ja, kom igen. Men alltså han lever så sån in i karaktär. Fra Til småbarnsforeldre. Det Smiths tips til småbarnsforeldre, det å ta ting de har fra før. Du finner noen greier som de har i skuffen, som jeg har glemt deg. Toåringer for eksempel, ettåringer, toåringer, treåringer. Så bare pakker du det inn på nytt, og så gir du gaven på nytt. Tusen takk, Trond. Første spørsmålet, du får den her, og så får du en av de her skjorten. Bordtenniskammeratene skjorten, da Morten. Vi skal videre til Bernts fasit. Bernts fasit! Hvis du kunne vært en deltaker. Vess. Hvordan ville du kledd deg ut? Hva ville du vært utkledd som? På hva da? I hva da? Det vi skal prate om nå. Ja, da ville du vært kledd ut som en... Helt seriøst. Vaskebjørn. Mm. Enn du. Er det bare gjetting nå? Nei, han skjønner det med en gang. Mm. Hvis du kan kledde oss, hva da? Vi på Bernts fasit. Mm. Han, det her den delen av programmet der jeg har forberedt en ting. Han vet ikke hva jeg har forberedt. Åja. Han plukket det opp med en gang. Er det det har blitt nå? Ja. Maskorama. Hvis du skulle vært med Maskorama, hvilket dyr ville du vært? Vaskebjørn, sa han. Hvorfor ville du vært vaskebjørn? Nei, for jeg synes det mitt favorittdyr rød panda. Rød panda vanskelig å lage. Han utrolig, og de utrydningstrua selvfølgelig, nede i Øst-Asia. Men mange tror at rød panda i slekt med den svarte og hvite pandaen, det den ikke. Den mer i slekt med vaskebjørn. Derfor ville jeg vært en vaskebjørn. Hvorfor sa du ikke rød panda da? Nei, for at den utrydningstrua. Hva kan man si? Nei, jeg har ingenting å si. De skal bare lage en maske. Ja, men du skal bare være en deltaker på Maskorama. Jeg sier en ting, for jeg vet at det så autentisk, så er det antrekket der oppe, at mest sannsynligvis hadde gått med en 3-4 sånne røde panda og flodd. Nei. Jo. Men da kunne du gjort en fremme av saken da? Nei. Ok, hvem, nå, det er finale i Maskorama på lørdag. Her? Er det finale av alt? Det er finale. Hvem er det som er bak havfruen? Havfruen er avslørt for lenge siden. Havfruen er avslørt. Hvem er bak bamsen? Det er ikke avslørt. Hvem er det som er det? Det er jo bamsen. Hvilket tips har vi? Bamsen ble avslørt. Hvilket tips har vi? Jo, bamsen ble avslørt til Margaret Berger. Bamsen, nøkken var Margaret Berger. Ja, det er det jeg mener. Det er Emil Solitongen, eller Didrik Solitongen. Bamsen, det hun valgt, altså Margrethe Rødlenge, det hun valgt, Ingeborg Walter. Og så siste, sa du? Siste. Snømonstret. Nei, det har de sagt. Dragen. Dragen, Victor Sotberg. Så det de tre. Det er de som igjen. Det er veldig greit. Hvem er favoritt i finalen? Det er jo selvfølgelig Soli Tange, for han er best å synge. Men er det det som gjør at han går til slutt og vinner der? Ja, det kan fort være. Men han er jo en... Men kan ikke melde seg på stjerne? Den som vinner først, det er Soli Tangen, tror jeg. Ellers så blir det Victor Sotberg, for alle kidsa vet at det er han nå, og kommer til å stemme på han. Så nei, jeg tar det tilbake. Nå ryker hun, hvem det var, Walter der. Det er, så, vi, ingen som vet. Tangen, ja. Og så er det Victor Sotberg som vinner. Sånn er det. God jul!
god jul og et riktig godt nyttår. Tusen takk for at du har sett på enkleste veien gangen her også. Neste gang det siste episode før jul. Takk Bernt, takk Morten. Jo. Ha det bra. Ja.